Festspillutstillingen 2020 er i år med kunstner og arkitekt Johan Ango. Festspillutstillingen er en årlig begivenhet i norsk kunstliv og har vært presentert hvert år siden 1953 i Bergen kunsthall. Årets festspillutstilling er litt annerledes enn vanlig på mange måter. For det første så er det første gang det er en kunstner som er utdannet arkitekt som har blitt valgt som festspillkunstner. Og det er også første gang at det er en kunstner med samisk bakgrunn som er blitt festspillkunstner. Festspillutstillingen er vanligvis en separat utstilling, en stor soloutstilling med nye verk av en enkeltstående kunstner. Det er det også i år, men måten Johan Nango jobber på gjør at det er veldig mange mennesker involvert. Nango har invitert med seg mange samarbeidspartnere, håndverkere, akademikere, skribenter, forfattere og andre kunstnere. I tillegg så jobber Nango på en måte som gjør at utstillingen egentlig aldri helt blir avsluttet. Så til forskjell fra en vanlig, mer tradisjonell utstilling der man planlegger å vise ferdige kunstverk som har blitt produsert på forhånd, så lager heller Nango en slags situasjon der utstillingen blir til veldig mye underveis i prosessen frem mot ferdig utstilling. Og kanskje er utstillingen egentlig aldri ferdig. Vi står nå midt i Girjegympi. Et arbeid som er en del av Joars mange prosjekter over tid. Girjegympi er et ord som sammenhenger to samiske ord, girje, bok, og gympi, som er en sånn typisk samisk gjeterhytte på Meier. Med andre ord, noe som er flyttbart. Denne girjegympi er her demontert og plassert og spredd ut over hele rommet. Dette gjør også at hver del i denne girjegympien blir mye mer synlig og fremtredende. I løpet av en natt hadde Joar bygget en konstruksjon som minner om en lavvo i dette rommet. Flere bjørketrær ble hentet fra Langegården, og over tid så ble de kvistet og barket, og ganske kaotisk et øyeblikk i rommet bak meg. Men som sagt, i løpet av en natt var denne lavvokonstruksjonen bygget opp. I konstruksjonen er det lagt bjørkegreiner, og oppå bjørkegreinene er det lagt reinsdyrskinn, noe som er vanlig å ha i bunnen på en lavvo. I begge konstruksjonene, som man ser er delt opp i to enheter bak meg, så er det rakkas som er innetelt i en lavvo og er brukt for å skape en intim zone i dette store lavvorommet. I disse rakkasene er det motiver som er tatt fra skisser laget til en 1700-talls bok av Knut Lehm. I dette rommet presenterer vi flere enkelverk, men også samarbeidsverk av Joar Nango. Det er skiver som er direkte oversatt, kveitemagesekker brukt til vindu, og skiver er en teknikk som Joar fant i et arkiv fra 1800-tallet, og hvor han fant ut at kystsamer brukte kveitemagesekker som vindu i deres hytter. Han har prøvd seg frem, funnet ut hvordan man skulle gjøre det best mulig for selve
fremgangsmåten var ikke en del av dette arkivet. Og dette er også en typisk måte for hvordan Joar bruker en samisk kultur i en moderne sammensetting. Her har han brukt en gammel metode, samisk metode, til å lage en filmskjerm, hvor han projiserer en film laget av Risau og Garbin. I utstillingen viser vi også en sametromme som er lånt av Universitetsmuseet i Bergen. Den ble kjøpt inn av Wilhelm Christie på midten av 1800-tallet. Christie er grunnleggeren av Bergen Museum, og trommen ble kjøpt inn i den tro at det var en samisk tromme som skulle være en del av museets samlinger. Senere forskning har vist at trommen ikke er en original samisk tromme, men en grønlandsk tromme. Og den historien rundt trommen har Nango valgt å trekke inn både i utstillingen, men også i en tekst som er tilgjengelig i utstillingen og som vil bli publisert i en senere bok som er skrevet av kunsthistoriker Mathias Danbolt, som diskuterer litt denne trommens historie. Når Nango trekker denne trommen inn i utstillingen, så handler det litt om en del av tematikken som Nango er interessert i rundt dekolonialisering, spørsmål omkring de skandinaviske landene sin historie med kolonialisering av andre land og kulturer, og Norges historie med overfor samisk kultur. Og en sånn gjenstand forteller ganske mye om hvordan man har forvaltet og brukt og tatt til seg denne historien. Og i dette tilfellet da, har endt opp med en slags forfalskning av historien. Da.